President, jeg må si jeg savnet en etisk refleksjon i det innlegget som var før meg. Et 18 ukers års gammelt barn har det meste, men har ingen stemme. Den stemmen den befinner seg i mindretallet i salen i dag. Dessverre er det et mindretall. Flertallet sørger for den loven som blir vedtatt i dag, at barnet ikke skal ha en stemme og intet rettsvern før den 18. uke. President, flertallet ønsker en abortlov som muliggjør abort nær opp til grensen for overlevelse. Med dette flyttes grenser og menneskeverdet svekkes. Det er alvorlig, president. Abortdebatten i 2024 er vesentlig forskjellig enn abortdebatten for 46 år siden, selv om fosterutviklingen er akkurat den samme i dag som den gang. Fosterets rett til liv og juridiske status vektlegges vesentlig mindre nå enn for 46 år siden. Dette er langt på vei blitt et rettighetsspørsmål for kvinnen. Det er en urett mot det ufødte liv, som ingen stemme og forsvar får, før man nesten er halvveis i svangerskapet. Det er hevet over enhver tvil, president, at det er dyp uenighet i Stortinget hvilket rettsvern barnet i mors liv skal ha. De som taler for kvinnens autonomi, taler påfallende lite om fosterets egenverdi. Kanskje for at det er krevende og uforenlige hensyn. Og paradokset i det hele, president, er jo at mens den medisinske utviklingen muliggjør å bære fram et foster stadig tidligere, så flytter man altså grensen for abort lenger fram. Den logiske konsekvensen av den medisinske utviklingen burde jo være at man la et føre-var-prinsipp til grunn og var forsiktig med å utvide abortgrensen. Takk.